Jeg heter Anne. Natalia. Susanne. Vi kommer fra henholdsvis Oslo og Lillehammer. Nå har vi hatt veldig mye teori i et par dager, eller en og en halv dag. Så nå har vi tenkt å liksom trekke det litt ned. Nå skal vi faktisk snakke litt om hvordan vi i praksis kan jobbe med alt det vi har lært. Og det vi kan fra før. Dette med skolefravær og skolefrafall har vært et veldig stort tema i mange år. Det stabilt høye frafallstall. Det utallige prosjekter og innsatser som satt inn på mange nivåer for å redusere de tallene. De forblir stabilt høye. Så hva skal vi gjøre for å jobbe med dette her? Vi i Bydel Nordstrand og i Lillehammer har jobbet med dette noen år. Prøvd å gjøre det litt systematisk. Så vi har lyst til å dele litt erfaring med dere. Men vi har også lyst til at dere skal få dele erfaringer med oss. Så dette kommer til å bli en litt sånn workshop-basert parallellsesjon. Nå har vi ikke noe gruppebord, men vi skal dele dere inn i grupper etter hvert. Så får dere bare sette dere så godt dere kan litt sånn klingevis. Vi kommer til å legge inn, eller dere kommer til å få lov til å legge inn en pause underveis i gruppearbeidet. Så dere får tatt litt kaffe og luft og sånn. Høres det greit ut? Bra. Ja, kort introduksjon. Vi nevnte allerede at jeg heter Natalia, og dette Anne, og dette Susanne. Men jeg da utdannet sosionom. Anna samfunnsvite, og vi to vi har da stilling som oppsøkende miljøterapeuter i bydel Nordstrand, som også for så vidt ja, sånn geografisk sett en av de største bydelen i Oslo. Også faktisk høyest innbyggertall og høyest andel ungdom i alderen 13-19 år. Vi kommer til å si som sagt litt mer om arbeidet vårt og de erfaringene vi har gjort oss litt senere i dag. Da skal dere få rom for å lene dere litt tilbake og høre. Men Susanne, du kan si litt først også om hvor du kommer fra og hva ditt utgangspunkt er. Ja, jeg heter Susanne og jeg ansatt i Lillehammer kommune. Jeg har vært ansatt i noe som heter LOS-prosjektet siden 2016. Jeg utdannet sosionom, har nå videreutdanning i veiledning og barnevern i minoritetsperspektiv, og har tatt det med inn i hvordan jeg løser de oppgavene. Jeg er ansatt i ungdomsbasen i Lillehammer, som oppsøkende tjeneste for ungdom der. Team på 4 stykker, pluss den LOS-stillingen. All right, da vet du hvem vi er. Så skal dere egentlig rett ut og jobbe. Så vi tenkte at det sånn 10 stykker per gruppe. Så nå bare deler dere inn. 2, 4, 8. Så frem til hit. Nå får dere denne siden for utdelt en fiktiv case fra Lillehammer. Denne siden får utdelt en fiktiv case fra Nordstrand. Det ikke, disse casene ikke hentet på en måte fra Lillehammer og Nordstrand, men ja, de ungdommene liksom fra de stedene da. Casene utfylt i et sånn kartleggingsskjema som Susanne som LOS i Lillehammer bruker. Et skjema som prøver å kartlegge litt ulike områder i ungdommens liv. Og det vel sånn, Susanne, at den bruker dere sånn, ja, cirka tredje møte, eller det avhenger jo veldig fra ungdom til ungdom når de trygge på det her. Men at man i hvert fall har en liten relasjon først da, før man får vite alle disse tingene som dere får vite nå. Nå har dere også fått et ark med noen hjelpespørsmål. Oppgaven til dere nå, det blir å gå gjennom casen. Kanskje en leser den høyt, sånn at alle får høre hvem denne ungdommen er. Se på de hjelpespørsmålene. Diskuter, del erfaringer, kom med gode forslag og ideer. Og så oppgaven at dere skal lage en plan for videre oppfølging. Og tenk gjerne både kortsiktig og langsiktig. Hvordan kan dere hjelpe denne ungdommen best mulig? Hvem andre kan bidra inn? Oppgaven forstått? Etterpå skal vi ha litt oppsummering i plenum, og så skal vi også dele litt av våre erfaringer. Det ikke noe fasit på disse casene, så det kommer vi ikke til å presentere. Og så kommer vi også til å prøve å skrive ned de gode ideene og forslagene dere kommer med, som vi også kan sende ut til de som har vært på denne workshopen, så vi kan ha en liten verktøykasse, rett og slett.
Nå får dere tida fram til 13.45. Hvor lenge det? Ja, ikke sant? Så ganske god tid. Til da skal dere ha løst casen, eller løst casen, laget en oppfølgingsplan, har diskutert, og også tatt en liten pause. Så når dere da klare 13.45, så dere klare for å holde ut til 14.30. Greit? Lykke til. Da begynner vi igjen. Dere skal egentlig få holde dere litt i de gruppene dere var. Ja, dere er sånn ish i de gruppene, så det går sikkert fint. Nå skal Susanne og Natalia få oppsummere litt fra gruppene. Høre litt hva dere har tenkt. Og Yvonne er mikrofondame. Så skal jeg skrive ned så godt jeg kan de gode ideene dere kommer med. Ja, da det meg. Jeg har lyst til å spørre alle sammen først. Var det noe gjenkjennelig? Var det saker dere har jobbet med tidligere som dere kan relatere dere til? Ja, litt. Ja, bra. Jeg har fått oppgave å oppsummere saken om Lisa. Det er en fiktiv sak om en 16 år gammel jente, og det er et utgangspunkt som jeg kan sitte med etter at vi er ja, helt i startfasen av en hva skal jeg si, en losak, sånn som jeg jobber. Lisa bor sammen med mor og to yngre søsken. Foreldrene er skilt, og hun har katter. Familien er helt grei. Det er kompliserte forhold til far. Han dro når Lisa var liten. Hun har lite kontakt med han. Har det greit hos mor. En del konflikter og krangling. Og Lisa sliter med at hun opplever at mor ikke forstår. Maser mye. Og det gjør at hun er mye, lukker seg en del for seg selv, eller mye på rommet sitt. Nettverk er litt vanskelig. Ble mobba på barneskolen. Hun har ikke så veldig mange nære venner. Er med forskjellige folk. Mamma er ikke så veldig begeistret for vennene, i hvert fall så det inntrykket Lisa har. Hun havner ofte i konflikter, men har en bestemor som hun har et godt forhold til, som bor litt lenger unna. En tante, mor er mye med, sier ikke så mye mer om sin relasjon til henne, ellers lite kontakt med familien. Lisa spiller en del når hun er hjemme. Hun liker kreative ting, men er ikke så flink. Ute med venner når hun kan, og hun liker ikke fotball, håndball, ski og sånn som alle de andre. Katten er en stor interesse. Helse og oppfølging. Lisa beskriver selv at hun har vært deprimert før, og tror at hun har litt angst. Får ofte vondt i hodet, har selvskadet litt, og ikke fått noen diagnoser eller medisiner. Videre så forteller hun at hun sover variert, mest dårlig. Sover ofte lenge i helgene, kanskje 3-7 timer i ukedagene. Tenk en del når hun skal sove. Hun forteller at det er lenge siden hun har vært hos lege, husker ikke helt, men tipper at det er sånn 1-2 år siden. Kontakt i hjelperatet, så på spørsmål om det, så forteller hun at hun har hatt litt samtaler med helsesøster og sosiallærer. Hun har hatt møte med noen fra PPT sammen med mor. Har gått til BUP, men synes ikke helt det funket, men hun er henvist igjen nå, fordi at hun er mye vekk fra skolen. På skolen så liker hun egentlig best friminutt, men det kommer alltid litt an på om hun har det klart for seg hvem hun skal være sammen med. Hun er ikke så veldig glad i fag, men kanskje noen av de litt mer kreative, kunst og håndverk, og samfunnsfag og historie synes hun er enklere å ha å forholde seg til. Hun opplever ikke at hun får til noen ting på skolen, men kanskje hvis hun må svare på noe, litt kunst og håndverk. Det er vanskelig for Lisa med matte, og gym har å droppe helt. Naturfag og tysk er også vanskelig. Hun gjør ikke lekser, bare noen ganger når hun må. Hun opplever at hun ikke får det til. På spørsmål om fremtid så er Lisa veldig usikker på hva hun vil bli, og ser ikke helt for seg veien videre, men hun tror kanskje hun har lyst til å bli dyrlege eller animatør eller noe som har med spill å gjøre. Grunnen til det er at hun liker spill og dyr. På spørsmålet om hva hun ønsker hjelp til, som er et litt sånn typisk hjelpespørsmål, det er vanskelig å svare på, det vet hun ikke. Alle forteller at hun må være med på skolen og gruer seg til å begynne med på videregående, for hun vet ikke helt hvordan det blir.
Så det var utgangspunktet som den ene siden av rommet fikk når jeg skulle jobbe med casen. Vi har tenkt å høre litt med hver gruppe. Hvordan var det? Jeg vet ikke, noen av dere fra den første gruppen som har lyst til å svare på å trekke ut noe som dere kom frem til? Hører du det? Ja. Nei, jeg synes det var en veldig spennende samtale vi hadde rundt det her, og det kom veldig mange konstruktive innspill, og jeg tror vi dro i samme retning alle sammen. Vi brukte ganske lang tid på å finne ut hvordan man skulle ha åpning på det, hvordan man skulle komme videre, hvordan prosessen skulle starte om det, i forhold til et eventuelt nettverksmøte. Og det vi vel landet på at det viktig at for eksempel denne utekontakten som har gjort dette kartleggingsskjema kunne være en person som tar med Lisa i starten med å drøfte veien videre og få med Lisa i selve planleggingen av saken, eller veien videre, hva hun kunne tenke seg, hvem burde være med i et eventuelt nettverksmøte, kunne ha en dialog med hvem vi selv eller denne kontaktpersonen kanskje kunne ha, forklare hvorfor dette, hva disse ulike personene kan bidra med. Og så utifra det lage en mulig nettverksmøte. Og det, den koordinator, hvis det da avklares hvem, med sammen med Lisa, hvem som bør være med på et eventuelt første nettverksmøte, eller et første nettverksmøte, så er det viktig å kartlegge og klargjøre med de instansene som skal være med på det møtet, hvilket mandat og ressurser de eventuelt kan ta med seg inn til møtet. Sånn at det i hvert fall ikke blir en diskusjon med Lisa, eventuelt mor, og det blir også en diskusjon når mor skal være en aktiv part i et sånt nettverksmøte, og vi, det kommer vel sterke føringer på at mor er viktig i prosessen, men kanskje ikke på nettverksmøtet der hvor Lisa er, for man er litt uavklart på hvordan det samspillet vil skje. Men absolutt at mor må komme inn tidlig i prosessen og være informert om deltakelse i prosessen rundt datteren sin. Ja, det tror jeg var... Skal vi gå gjennom hele? Er det det du vil Nei, vi skal gjøre? Nei, det er fint. Det er flott. Da tenker jeg, det viktigste, det som, hvis jeg skal oppsummere litt, så er det å ta med Lisa på veien fra start av. Ja. Og det å få til gode møtepunkt, men vurdere hvorvidt mor skal være med inn fra start av, eller sånn at Lisa opplever at hun står i fokus. Ja, og det vi snakket mye om, og som er på en måte en hovedkonklusjon, i tillegg til at Lisa må eie sin egen plan, er at det må være en person som hun har tillit til, og som kan være den relasjonen som hun kan bygge rundt, at, og hvem det skal være er viktig, at ja, kanskje hun kan få lov å velge det utifra noen muligheter, og at den personen har tid og ressurser til å ta den rollen, at det er en viktig avklaring. Og det ble også diskutert at dette er en sånn typisk sak hvor man fort kan tenke silotenking, og at hun kan falle mellom stolene her, for det er liksom ganske alvorlig, men det er kanskje ingen som har en tung eierskap til saken. Så dette er en sånn typisk sak som at hvis man ikke tar en klar ledelse, at noen tar en klar ledelse i saken, så vil den fort gli eller utsettes. Så det ble diskutert ganske mye i starten, og ha en strategi på det i startfasen. Ja. Nei, men det er flott. Veldig bra jobb av gruppa. Da skal vi gå videre til neste. Har dere noen trekk fra, eller... ting fra oppgaven som dere vil komme med, gjerne noe som skiller seg litt fra det gruppe 1 hadde, hvis dere ikke bare... Vi kan jo begynne å si at vi er helt enige. Nei. Det er sagt, vi har snakket om mange av de samme tingene, det tenker jeg positivt. Vi brukte litt tid på å... Vi gikk selvfølgelig rett på tiltak, da, som man ofte gjør. Så vi snakket ganske lenge rundt det før vi ble enige om at vi må jo egentlig finne noen mål. Eller hva er egentlig målet for alt det arbeidet som man setter i gang? Og kommer frem til at de målene vi ser, de har på en måte tre sånne hovedoverskrifter. Og det ene er jo at denne jenta, eller forbedrer livskvaliteten til denne jenta her, i form av at hun kanskje finner noen veier til noen mestringsarenaer hvor hun kan gjøre ting som hun trives med, og få bedre selvtillit, selvfølelse, og tenke fritid, tenke liksom hele... Dette er i sammenheng med hva skjer etter skoletid. Og at målene for den biten som går på skole og aktivitet, det er jo på sikt å forhindre dropout, eller at hun kommer i en annen meningsfull aktivitet. Det var litt sånn diskusjon rundt om skole er det eneste målet her i livet. Men at hun øker trivselen på skolen, da. At det er det som må finne ut av hva som ligger bak for det at hun gruer seg på for å gå på skolen og
og kvier seg for det. Og at det tredje overskriften på målene var liksom helsehjelp, at fastlegen må kobles på og komme på banen, både på grunn av disse tingene som handler om søvn, og at hun ikke har vært til legen på lenge. Det er noe med å finne ut om noen av disse plagene kan utelukkes, eller at det rett og slett noen sånne fysiske ting som ligger til bakgrunn for plagene hennes da. Når det, vi snakket så veldig mye rundt dette her, at hun, det, kanskje det viktigste tiltaket at hun får en tillitsperson som hun kan forholde seg til, som hun stoler på, og at den tillitspersonen blir, blir veldig viktig i det å, eller for det første at de får tid til å bygge en god relasjon, at den tillitspersonen kan forhindre at hun blir utsatt for denne kasteball-effekten da. Og at det at det en person som med inn på de ulike arenaer, følger inn, følger opp at ting blir gjort, også med å kartlegge bakenforliggende årsaker til denne skolevegringen, mulige, kartlegge ressursene hennes, hvilke arenaer kan man finne som hun kan mestre og som hun kan trives på, og steder hun kan finne en tilhørighet, og også være med å kartlegge da, hvilke muligheter finnes i nettverket som ikke brukes i dag. Det noen i fars familie, selv om hun har et konfliktfylt forhold til far? Kanskje det andre der i familien som kunne være, ja, kan denne bestemoren bidra på en annen måte? Vi snakket også om at en form for foreldrestøtte eller veiledning inn i familien for å forbedre kommunikasjonen, kanskje sørge for at mor og datter får noe tid, tid sammen, at det kan være en tiltak. Ja, og så mye på dette med helse. Flott. Skal man gå videre til, til gruppe 3? Har dere noe dere vil supplere med? Ja, nå jo egentlig alt sagt fra før. For vi hadde så å si de akkurat samme punktene som ble nevnt. Eneste vi har som kanskje skiller seg vel det med hjemmebesøk. Vi snakket om det å selvfølgelig starte i samme ende som gruppe 1 nevnte. Dette med å kartlegge nettverk blir det viktigste, og det å koble på øvrig hjelpeapparat, og de som gjerne sitter på mye mer informasjon enn det, ja. Så at ikke man starter helt fra scratch. Men, og det er i hvert fall på sikt å få til et eller annet hjemmebesøk som vil gi ja, mye mer informasjon enn det en muntlig overføring vil gitt. Men altså tror jeg alt er nevnt, rett og slett. Ja, men det er flott det. Da kan Natalie få lov å presentere den andre casen vi har jobbet med. Denne flotte gjengen her, de fikk hilse på Mohammed. Mohammed, han er 17 år, veldig snart 18, bor sammen med mammaen sin, og de er 5 søsken totalt. Han har 2 yngre, 2 eldre. Han flyttet til Norge da han var 18 år, nei 8 år, ikke 18, 8. Og pappa får ikke lov å bo sammen med dem. Han sier at han ikke har noen kontakt med faren sin. Han har et greit forhold til mamma. Det er mye stress hjemme, så han henger mest ute. Mamma er ikke så god i norsk, som må ofte hjelpe en del med kommunikasjon. Han har få venner på skolen, men kjenner veldig mange utenfor skolen. Han tilbringer mye tid ute, uten å egentlig gjøre noe spesielt. Har vært involvert i noen slåsskamper i det siste, og politiet har stoppet opp flere ganger for å prate med han og de han henger sammen med. Han liker veldig godt fotball, liker å spille fotball, har spilt på lag før, men sluttet. Spiller fortsatt litt innimellom med venner. Sånn helsemessig så sier han at det går greit, men han har en del vondt i hodet. Søvnen er helt ok, legger seg cirka rundt midnatt, men han deler rom med småbrødrene sine og sier at det er ganske mye støy og tull på natta. På spørsmål om han har vært i kontakt med fastlegen sin, så sier han at dette husker han egentlig ikke, men kanskje mamma vet. Og forklarer også i forhold til kontakt med hjelpeapparatet at han etter det med pappa, så fikk han tilbud om å prate med BUP, var det 2 ganger, cirka. Jeg har ellers egentlig bare pratet litt med læreren sin og med sosiallærer på skolen. På spørsmål om hva han liker best å gjøre på skolen, så er det egentlig ingenting. I forhold til fag så er det kanskje gym. Hva synes du er vanskelig på skolen? Så sier han at egentlig veldig mange fag er vanskelig, og kanskje særlig matte og norsk. Hva er ditt forhold til lekser, som er et av spørsmålene her? Vanskelig å gjøre lekser hjemme? Gjør de av og til på leksehjelp på skolen, men ikke så ofte. Hvilket yrke kunne du tenke deg i fremtiden?
vet ikke, kanskje noe med data? Og hva egentlig grunnen til at du ønsker nettopp det? Liker å spille og fikse ting på PC-en, og kan tjene mye penger. Hva ønsker du at vi skal hjelpe deg med? Vet ikke, det var sosiallærer som sendte meg hit. Har kanskje vært litt mye borte fra skolen i det siste. Trenger kanskje få litt orden på ting. Kunne vært fint å ha noe å gjøre på fritiden. Det var utgangspunktet for casen her. Har dere i første gruppen noen tanker om hva, ja, hvor dere ville begynt, eller hva som var utgangspunktet? Først vi snakket om var egentlig hvordan vi ville gå litt frem, og hvordan vi begynte å kartlegge hvem er egentlig Muhammad Ali. Vi kommer frem til at han en bokser fra 50-tallet. Nei, det var feil. Eventuelt hans behover, hva er situasjonen hans, og hva er det som er faktorene. Vi kom veldig fort frem til at han trenger en kontaktperson, eller en som kan relateres til, som har lyst til å være med ham på ting. Og at familien hans er mye ut av utgangspunktet som kanskje skaper noe ut av stresset hans, så at vi gjerne vil begynne hos familien. Han er et individ med mye kjærlighet å gi. Han er litt passiv og hjelper mye med moren sin, men samtidig som han prøver å unngå hjemme fordi han kanskje ikke har lyst til å gjøre noe konkret. Så samler familien om det via MST for en konsultasjon. Kanskje moren trenger voksenopplæring sånn at hun kan klare seg selv bedre, eller at brødrene eller søstre kan bidra litt. Når det gjelder skole, så første vi erfaringskonsulenter sa var at han bør bytte linje. For det høres ikke helt ut som han så fornøyd med å ta en så teoretisk linje, og kanskje ønsker å gjøre noe mer i praksis, som et enkelt tiltak. Samtidig som han også trenger å finne litt ut av hva er det han ønsker for noe. Selv da, om det om han faktisk har lyst på data, eller om han har lyst til å gjøre noe mer sportrelatert. Han sliter litt med å ha vondt i hodet. Han har sovet på rommet med to søsken. Om det to søstre, eller om det to brødre, vet vi ikke. Så det kan hende at han ikke får sove. Kanskje hvis han sover med to søstre, så kan det hende at han har stressrelaterte utfordringer, fordi han lurer på ting om sin seksualitet, om han homo eller lesbisk eller straight. Kanskje ikke får tid til å utforske seg selv i tillegg. Så vi har også da skrevet opp at han trenger en fastlegesjekk, eller en sjekk om han har fastlege, for de immigrert til Norge for 10 år siden, og han har, og moren sliter med kommunikasjon, så kanskje han ikke har vært hos legen, for han vet jo ikke dette selv. Kanskje han trenger en introduksjon til å bli eldre. Han blir straks 18. Kanskje han trenger å bli kjent med et arbeidsliv, mer praksis. Og da foreslår vi at du tar kontakt med Ung Arena, eller bydelsverten i nærområdet der, for han var jo fra Lambertseter. Står det? Det sto det? Jeg sier, det sto. Ja, et eller annet sted. Og der kan han liksom få den type kontakten, den relasjonen, og da kan han i tillegg ta med seg venner som han har. Han hadde ikke så mange venner, de var ikke på skolen, de var utenfor skolen, så kanskje nettverket deres kanskje trenger mer aktivitet, et tilbud, noe de kan gjøre sammen. Ja, og så målene til Mohammed. Vi satte ikke så mange mål, men jeg tror vi var veldig enige når vi sa mål, og det var en, unngå dropout, eller i hvert fall senke det, eller tilrettelegge slik at han klarer seg gjennom et studieløp. Og nummer to var laget med lavere stressmiljø for han, om det å få han ut av bolig eller om det å snakke med familien, sånn at han slipper å sitte på så mye selv, ved at han får svar på det han lurer på. Og nummer tre er å skape motivasjon, engasjement, og la han lage sine egne mål, og jobbe mot sine mål på sine egne premisser. Det var konklusjonen egentlig, den siste der. Den synes jeg var, jeg trenger ikke å si noen ting mer, Anna. Kanskje gruppe 2, vil dere legge til eventuelt noe utenfor det som har blitt sagt nå? Jeg tenker jo veldig mye ble sagt der, så ja. Det er ikke så mye mer å supplemere med. Men vi snakket jo om dette med å bygge relasjon til Mohammed, og at det er en av de første tingene vi må starte med, å finne ut hva er det egentlig han vil. Og drøftet vel egentlig mye det. Vi også startet veldig fort på tiltak, om man ser på dette med data og fotball og sånt, men la det raskt fra oss når vi liksom fikk diskutert oss ferdig det, og liksom fant ut at vi kjenner han ikke godt nok til at vi kan lage en sånn fullkommen plan for han da. Ja, så egentlig relasjon blir kjent pri 1. Er det det vi sier?
Ja. Bakast der, har dere lyst til å legge til noe ekstra? Da har mye av det vi snakket om blitt sagt også, men jeg kan kort oppsummere hva vi kom frem til. Jeg tenkte at det første trinnet I handlingsplanen vår ville være å etablere et samarbeidsgrunnlag med ungdommen gjennom informasjon om utekontakten og hva de kan tilby, sånn at de forstår mer hvorfor han har blitt henvist dit, da. Hva de kan hjelpe med å bli kjent, etablere tillit og litt sånn forståelse for hvordan man kan jobbe sammen. Kartlegge ungdommens, eller spørre, finne ut mer om ungdommens behov og motivasjon, lage mål sammen med ungdommen. Se på hvilke ressurser og interesser ungdommen har. Og finne ut om det noen tillitspersoner som kan følge ungdommen gjennom, ja, I møte med andre og gjennom den prosessen de skal gjennom nå. Og lage, ja, vi satt som mål at ungdommen skal ha det bra på alle arenaer. Steg nummer to å se på relevante samarbeidspartnere, og vi kom frem til veldig mange potensielle samarbeidspartnere. Både I forhold til helhetlig familie og I forhold til ungdommen selv. At vi vil se på hvem som mest aktuelle først sammen med ungdommen. Potensielt ha et samarbeidsmøte med alle aktuelle etter hvert, som ungdommen trygg på det, og lage en felles plan. Og at vi ville lage en kortsiktig og en langsiktig plan med ungdommen, og at det var viktig å finne noen mål som kunne oppnås raskt, som kan gi motivasjon for ungdommen til å fortsette å være med på det her, og få tro på at det hjelp å få. Kortsiktig mål kunne for eksempel vært å komme I gang med fritidsaktivitet, hjelp med å få seg deltidsjobb, bedre kontakt med leksehjelpen, bedre kontakt med lærer. Ja, takk. Mange muligheter, rett og slett. Vi har egentlig tenkt nå, altså dere kan bare sitte sånn som dere gjør nå, altså, men dere skal få lov til å lene dere litt mer tilbake og høre enda mer på oss. Og jeg har bare lyst til å si at det utrolig bra jobba. Jeg synes det litt av grunnen til at vi ville ha den her litt sånn workshop-varianten, rett og slett fordi at det ikke sånn at vi tre som står her de som sitter med fasiten på alt som smart å gjøre I forhold til skolefravær. Vi tenker at det viktigst at alle som sitter I salen deler de erfaringene vi har, de tankene vi har, de ideene vi har, og at vi liksom litt gode på å ja, nærmest lage en liten sånn idébank, hva lurt, hva smart å gjøre, og dele erfaringen med hverandre. Men vi skal si litt da, om hva vi har erfart selv gjennom de prosjektene vi har hatt, og den innsatsen som vi gjør I henholdsvis bydel og kommune. Så det, jeg gir ordet til Susanne først. Vær så god. Ja, da skal jeg fortelle litt om erfaringene fra Lillehammer kommune. Lillehammer jo en liten, mellomstor kommune, ca. 27.000. LOS, som jeg jobber I, et prosjekt som, som har hatt fokus på frafall, rettet seg mot ungdom og unge voksne som står I fare for å falle ut av skole eller arbeid. Jeg ligger til ungdomsbasen, som Lillehammers oppsøkende tjeneste, det sa jeg så vidt innledningsvis. Og der det blitt jobbet mye med dette. Når en søkte losmidler, så var det for å kunne fokusere på arbeidet, sette opp en struktur, prøve å finne et system som gjorde at en kunne jobbe enda bedre med disse ungdommene. Det var et ønske om å heve kompetansen på området. Få et fokus, se om en får til noen endringer på kommunen generelt, både på system- og individnivå. Hovedtanken for fokuset har hele veien vært å vise at en kan handle raskt, at en får til at mye gode teorier og tanker som kommer frem I møter mulig å få gjennomført, at en kan være praktisk rettet rett på stedet. Som jeg sa, så LOS-prosjektet rettet mot ungdom og unge voksne. Det hovedsakelig for å mestre hverdag I skole eller arbeid, men det skal også bidra til en, altså, flere mestringsopplevelser og bedre mulighet for å fullføre videregående skole. Utifra den rapporten som ble gjort av NOVA på de 15 første kommunene som hadde prosjektet, så oppga 70% å ha en bedre hverdag, noe som jeg tenker at det for...
for godt til å ikke fortsette å fokusere på dette. Ja. Det som viktig er jo å, når en søker om midler eller velger å ha et sånt fokusområde, er jo å justere det til sin egen kommune, tilpasse innholdet og finne ut hvordan ser utfordringsbildet ut her hos oss. Lillehammer kommune er ikke en kommune som har ekstremt høye frafallstall, men det ligger på en 22%, noe som gjør at den gruppen som er utsatt blir enda mer utsatt. Det har vært viktig for oss å se hvordan en kan jobbe mot det. Går det videre nå? Nei. Jeg skal tilbake. Der. Jeg har bare valgt å ha med denne utfordringen vi ser hos ungdom. Det er litt feilformulert, men det er en del av de fellestrekken som går igjen, og en del av det ungdommene sier selv. Det er mye som vi ser, som går igjen. Og det er mange ungdom som har utfordringer på andre steder i livet. Mange hjelpeapparater som ønsker å komme til tidlige saker, og som ønsker å jobbe med de samme ungdommene. Og dette er, som sagt, noe av det vi jobber med, utfordringene. Så skal vi se, jeg skal bare se kort om hva vi ser fungerer. Og det er saker der en får til. Det var noen som var inne her på koordinering. Veldig viktig. Det er ofte mange inne i hvert fall de mest alvorlige sakene, kompliserte saker, stort sett når det gjelder frafall og fravær. Der vi får til, der samarbeidet fungerer godt, så er det som regel noen som leder det. Det trenger ikke være den som sitter på relasjonen til ungdommen eller som velger å ta ansvaret for saken. Men det må være noen som klarer å trekke i tråder og som sitter som leder møtene, leder prosjektet sammen med ungdommen. Vi driver mye med å omformulere utfordringer, problematikk rundt ungdommen. Det er ikke sånn at det er noe galt med den personen. Det er utfordringer, det er vanskeligheter i livet som gjør at dette med skole blir vanskelig. Fravær og frafall for CV2 er et symptom på noe bakenforliggende. Vi jobber med å finne de årsakene, jobber med hvordan en kan få justert dette, forbedre det, sånn at en klarer å forholde seg til en hverdag i skole eller arbeid. Man har relasjon er jo ekstremt viktig. Det har jo vært en sånn det var flere som tok det opp her i dag, og man hørte jo en del om det i går. Det er flere av de sakene vi har jobbet med siden oppstart, og man ser stadig en utvikling og verdi av det å ha jobbet i en sak over lengre tid. Nye perspektiver, nye innfallsvinkler, en får til endring selv om man har vært, og kanskje ikke minst på grunn av at den har vært inne i en sak så lenge. Det noe av det som jeg har satt mest pris på i forhold til å jobbe i prosjekt, er fleksibiliteten vi skal ha. Mulighetene til å ta en ungdom og familier, klare å tilpasse systemet den det gjelder, i stedet for å tilpasse ungdommen til systemet. Det bruker vi mye tid på, og det er vel kanskje det vi har hatt best resultater av. Og så tar det tid. Det er vanskelig å jobbe i de sakene. Det er mange som blir frustrerte. Det er mange som opplever at de ikke mestrer det å få til den endringen som en kanskje håper på. Det tar mye tid. Så tålmodighet er noe av det viktigste av alt. Ser vi. All right. Da var det Oslo. Representert i av bydel Nordstrand, da, vel å merke. Ja, vel å merke. Bydel Nordstrand, jeg sa jo egentlig i sted at sånn geografisk sett og innbyggermessig sett, så er vi faktisk en av de største bydelene i Oslo. Bydelen er faktisk egentlig et miniatyr av Oslo. Det er øst møter vest, 100%. Det er liksom Oberst Rodos vei, det er liksom Akerselva i på Lambasetta omtrent. Vi gjør, som alle andre som driver med oppsøkende arbeid, vi samme målgruppe stort sett, 12-23 år, og vi har et ganske stort mandat med å skulle trygge oppvekstforholdene for denne målgruppen her, og forebygge negativ utvikling i barne- og ungdomsmiljøer. Stort oppdrag. Men vi gjør jo det på samme måte som alle andre som driver oppsøkende arbeid, kartlegger ungdomsmiljøene, kommer i kontakt med dem,
Og det vi da opptatt av, det å få tak i ungdommens stemme. Det det som liksom bunn og grunn jobben vår. Få tak i hva det ungdommene trenger, hva det de har behov for, hva det de ønsker, hva mangler de, eller hva fungerer bra. Og så skal vi formidle det videre. Sørge for at vi bygger en bro mellom de ungdommene og de instansene som må hankes på. Og kanskje i veldig stor grad også være en oversetter i de møtene. Det ganske mye vanskelig språk inne på de ulike større system og institusjoner rundt omkring. Så mye av jobben handler om det. Bygge relasjoner, både direkte med ungdommen, men også mellom ungdom og andre tjenester som hankes på. Vi tilbyr jo da grupper, samtaler og oppfølging. Vi har et bredt tverrfaglig samarbeid rundt omkring, både internt og eksternt. Og en ting som ikke kanskje alle utekontakter eller uteteam har, men vi fungerer også da som bydelens kontaktpunkt i forhold til dette med oppfølgingstjeneste. Det er jo da i Oslo er da oppfølgingstjenesten egentlig lagt til alle skolene, men det er da et kontaktpunkt i alle bydeler og alle NAV-kontorer også. Og vi har da den funksjonen hos oss. Yes. Og siden 2013 cirka, så har vi jobbet ganske mye med det å forebygge skolefravær på ungdomsskolene. Det, forskning og statistikk og alt det der viser at det å ha høyt fravær på ungdomsskolen har ganske klar sammenheng med det å falle ut fra videregående skole. Så dette med å komme tidlig inn, og ungdomsskolen er kanskje ikke tidlig nok, så vi ser at vi kanskje må gå enda lenger ned, men vi har i hvert fall begynt på ungdomsskolen foreløpig, at det er ganske viktig for ikke å falle ut av samfunnet. Det er jo liksom kunnskapssamfunnet som Ivar Frøne snakker om, og det handler om at man er rett og slett nødt til å ha en utdanning omtrent for å få en jobb. Sånn er det bare i dag, på godt og vondt. Og før man kan endre systemet, så får man prøve hvertfall å gjøre det beste ut av det systemet vi har. For mange så opplever skolen sånn som den tegneserien her. Det er en, for de som ikke ser det, så står det at han professoren sier, for a fair selection, everybody has to take the same exam. Please climb that tree. For en gullfisk er det ikke så innmari lett å klatre et tre. Kanskje ikke elefanten heller. Apekatten derimot har veldig godt, gode forutsetninger for å klare denne eksamenen. Sånn er det litt på skolen også. Det er liksom en firkant, en eksamen som alle skal gjennom. Og det er ikke alle som har like gode forutsetninger for å klare det. Så det vi samarbeider med skolen om, det er liksom hvordan kan dere skape en skole som favner flest mulig. Vi snakker med dem om for eksempel dette med nærværsfaktorer. Det er ofte brukt i arbeidslivet. Motsatt av fravær. Hva er det som gjør at elevene har lyst til å være på skolen? Hva er det som gjør at de kommer på skolen og har det bra? For vi vet at dette med trivsel er helt grunnleggende for å kunne lære. Så vi, helt konkret så har vi samarbeid med ledelsen på de 5 ungdomsskolene i bydelen. Møter de cirka en gang i måneden. Da er det kanskje rådgivere, sosiallærere, helsesøster, ofte en assisterende rektor eller rektor, som møter oss. Og så snakker vi om hvordan er det på skolen nå? Hvilke ting ser vi i ungdomsmiljøet? Hvilke ting ser de i ungdomsmiljøet? Hvilke ressurser er det å spille på denne skolen? Og hva slags utfordringer er det? Og utifra det så kan vi ha ulike tiltak. Enten sette skolen i stand til å ha tiltak selv. Vi har for eksempel hatt opplæring, eller fått til opplæring med sisterhood-metodikken for de som jobber på skolene. Eller der hvor skolen føler de har prøvd alt. Det er et helt veldig kjipt jentemiljø på det trinnet, og vi får det ikke til. Så kan vi også komme inn og ha grupper da, i skoletiden, for eksempel. Vi har også hatt sånn kakaoprat, hvor du kommer inn i en klasse med litt kakao, har litt enkle prat for å få at de skal vite hvem vi er, og også at vi får litt kjent med elevene. Og så er det snakker vi med skolen om, har de gode fraværsrutiner? Har de aktiviteter i friminuttene? Er det sånn at mange elever går hjem i friminuttet? Hva handler det om? Hvis felter i friminuttene, så vi får også på en måte vår oppfatning med våre miljøterapeutøyne, hvordan er det på denne skolen her? Så det tar vi med oss i møtene, og som Natalie sa, ungdommens stemme er liksom det viktigste for oss da. Det var klue til meg, ja? Yes. Egentlig det som du sa nå, det er jo, det startet jo som et prosjekt, som du sa, men det er en innsats, det er innsatsen vår, det er det vi gjør, det er liksom kjernen i den jobben vi gjør i forhold til forebygging av skolefravær. Og det som Anna har fortalt om nå, det var egentlig det som banet vei for at jeg fikk plass i utekontakten, at jeg fikk lov å begynne der, fordi de så at det var et hull, ikke bare ett, kanskje flere, men i hvert fall det var ett særlig hull, og det var
overgangen mellom ungdomsskolen og videregående skole, og derfor søkte de losmidler, og så var jeg heldig og fikk muligheten til å gjøre det. Har hatt mye kjennskap til bydelen før det, fordi jeg har jobbet, hvor mange år? 12-13 år som ruskonsulent i samme bydel før jeg begynte i utekontakten. Så jeg hadde mye kjennskap til mye av det som foregikk rundt, og ganske mange familier egentlig også, og tenkte at nå var det på tide å tenke mye mer forebyggende. Så jeg gikk inn i den rollen, og egentlig så akkurat det samme. Jeg hadde den samme målgruppen, samme utgangspunkt som det Susanne har beskrevet, så jeg skal ikke gå inn i det. Men vil si at det er vel kanskje er det et år, ja, snart et år, siden det prosjektet ble slutt, var ferdig. Og jeg vet ikke hvordan det med dere, men ganske sikker på at de aller fleste bydeler og kommuner får ikke pengene slengt etter seg, og det prosjektet avsluttes stort sett når den tiden er over, og ikke, det skjer ikke så veldig mye mer. Så det er egentlig, jeg har lyst til å si litt mer om det egentlig, hva da? Hvordan bevarer man den erfaringen, den kunnskapen, opprettholder de tingene som man ser har en effekt? Ja, da er man litt avhengig, er litt flaks at vi har en ledelse som ser nytten, og som hiver seg litt rundt og finner litt ut av at okay, hvis vi endrer litt på de tingene her og litt der, så er det plass. Så jeg kunne fortsette å jobbe. Jeg er nå ansatt der. Og har fått muligheten til å fortsette å følge ungdommer tett. Litt sånn som LOS-prosjektet, men nå er det egentlig oppfølgingstjeneste, altså OT-arbeidet, i form av det vi kaller for forebyggende OT. Egentlig er LOS-prosjektet. Bare maskert det litt annerledes. Men saken er at jeg får da rom for å møte ungdommene videre, både de jeg hadde i LOS-prosjektet og alle de nye som kommer etterpå. Jeg kan fortsette det samarbeidet, og jeg bruker også mye tid på å jobbe med systemet, fordi vi ser at den overgangen, eller det at det er så veldig mye overordnet system som ikke passer ungdom, i hvert fall ikke de ungdommene som vi ser at trenger den hjelpen som vi ønsker å tilby. Så vi har tenkt, hva kan vi gjøre sånn på system? Hva kan vi gjøre for at absolutt alle, uavhengig av hvor du bor, og hvem du er, og hvor du kommer fra, og hvem du møter i systemet, faktisk kan få de samme tilbudene, for det er så ulikt. Du har liksom prisgitt hvilken bydel du bor i, eller hvilken kommune du kommer fra. For så vidt også litt hvilke foreldre du har fått, og sånne ting, men akkurat det får vi kanskje ikke gjort så mye med. Men det vi har gjort er at vi har prøvd å se hvordan kan vi slå oss sammen. Vi hadde et LOS-nettverk i starten, meg og Susanne er der blant annet, og har samlet oss flere nettverk sammen og begynt å se på hvordan kan vi få dette til, hva kan vi si, hvordan kan vi få formidlet alt dette her som ungdommene har fortalt oss gjennom de LOS-prosjektene, gjennom de erfaringene vi har gjort oss, hvordan kan vi få fremme den stemmen, ikke bare for å formidle det til politikerne, men faktisk få det til å bli handling ut av det. Så vi laget oss liksom flåsete mål, kanskje. Vi skulle ha det. Det skulle være nasjonalt. Det er en nasjonal veileder for forebygging av skolefravær, og det er nettressurser og filmer og undervisningsopplegg. Det er mange sånne tanker. Og så tenkte vi, ja, kanskje litt sånn voldsomt å tenke at vi skal få til det. Men derven så fikk vi det til det også. Så nå har vi fått et samarbeid med Statped. Og de skal faktisk legge ut en nettressurs. Og de skal hjelpe oss med å lage film. Og de skal også lage en veileder, alt basert på de erfaringene som vi har gjort oss i LOS-prosjektet. Og, jeg hadde noe en ting til, ja. Og vi skal også, tenkte vi må ikke glemme foreldrene. Det er for så vidt ikke i regi av det samme nettverket, men gjennom et samarbeid som Bydde Nordstrand har hatt med A-magasinet og Aftenposten, så har det vært et ønske å gi ut en guide til foreldre, til ungdomsforeldre, til tenåringsforeldre, i forhold til alt det innebærer å være ungdomsforeldre, og hvordan møte dem på en god måte, hvordan være foreldre i den verden som vi nå går inn i, og særlig den digitale verden. Så når man snakker, synliggjør oss, dokumenterer den jobben man gjør, så ja, det kan faktisk få til noe. Man kan faktisk snu litt rundt og få til at systemet møter ungdommen. Og nå driver jo du og skal skrive en bok sammen med, er det hemmelig? Nei, det er ikke hemmelig. Aschehoug forlag tok nemlig kontakt etter vi hadde vært på sånn A-magasin-foredrag om nettopp forebygging med foreldrene. Ja. Og sånn. Så det er spennende. Litt sånn nettvett-ish. Ja. Så det er bra å dokumentere.
Og de erfaringene vi har gjort oss egentlig ganske like de Susanne sier og de dere trakk fram I sted. Det handler om dette med relasjon. Også få ungdommen med på laget. Og det var litt artig fordi før vi hørte hun Reidun Foldesø I går, så hadde vi tatt fram en sånn lapp som henger I hvert fall på min kontorpult, som skal minne meg på dette. Den har hengt der I et par, tre år. Og det hva det ungdommen selv sier. De sier snakk med oss og tro på oss. Alle har en drøm. Spør etter den og tro på den. Bry deg om oss. Finn oss der vi og gå ut av kontorene. Hold ut, ikke gi oss opp. Vi trenger en voksen å stole på. Gjør noe sammen med oss. Le med oss. Gi oss praktisk hjelp og hjelp I hverdagen. Gå ved siden av oss. Ikke gå bak og dit. Heller ikke foran og dra. Verden henger sammen. Jobb på tvers og sammen med tjenester. Hjelp oss med noe å gjøre på fritiden, ikke bare på dagtid. Forvent noe av oss, noe vi kan mestre. Det fælt å ha et dårlig rykte. Kan vi gjøre noe med det? Det vi som dropper ut, eller det andre som dropper oss? Ja, og vi trenger alle og enhver, rett og slett. For å kunne gjennomføre det utrolig viktige arbeidet med ungdommene våre. Vi må gjøre det på deres premisser, men vi trenger å bygge relasjon til ungdommene, men vi trenger definitivt også å da bygge relasjon til nettverket rundt oss, til systemene rundt oss. Det handler viktigst av alt å bygge relasjon med ungdommen, men hvis ikke du klarer å bygge den samme relasjonen til det nettverket som rundt, til institusjonene, til stedene rundt, så det fryktelig vanskelig å få til nettopp det som til det beste for ungdommen. Det noen spørsmål? Takk for veldig spennende gjennomføring dere har gjort. Jeg hadde bare en liten kommentar til det du sa om at prosjekter ofte blir et prosjekt, for man får det ikke inn I ordinær drift på grunn av økonomi. Og det kanskje, det har jeg I hvert fall lært veldig mye her I dag I forhold til det vi hadde på starten av dagen I dag med dokumentasjon og kanskje finne evidensbaserte metodikk og dokumentere det at jobber man forebyggende så må man faktisk tenke at man avlaster noen andre steder om det da I barnevernet, NAV, andre steder sånn at man kan få at ressursene ikke det å gjøre de at de rett og slett får litt mindre å gjøre må være målet man må ikke tro på at kaka alltid blir større vi må bare tro på at kaka kan omfordeles litt grann på sikt og kanskje at de trekkes da inn I dette arbeidet og at det bør være en del av prosessen fra starten av prosjektet. Da. Det mener at du må få det inn på ledelsesnivå, at det målet gjennom de tre årene å se på, det noe vi kan omfordele på grunn av disse resultatene, eller det ikke? Og det bør være liksom, hvis man ikke har det I starten av prosjektet, så blir det ofte bare et prosjekt. Veldig bra. Mm. Det var egentlig det som skjedde litt hos oss, at man faktisk så at ja, det nytter faktisk å dokumentere. Det nytter å vise effekten, ikke bare hos oss, men på kryss og tvers av tjenester I hele bydelen, at det har en effekt. Som du sier, at kaken kanskje omfordeles på en litt annen måte. Så det viktig, veldig viktig. Man kan få til ting på den måten. Tusen takk for at dere kom. Det var veldig gøy at det kom så mange. Ja.